Så nå skal jeg vise deg hvordan du kan lage din egen logo helt gratis. Så det første du gjør er å velge den logoen du ønsker å bruke. Deretter klikker du på last ned. Så åpner du zip-filen. Her finner du to filer. Den første du ser her er en fil fra Illustrator som lar deg endre farger og størrelse og former på selve logoen. Den andre er en PNG-fil, vanlig bildefil, og det er den vi skal bruke i den videoen her. Så nå skal jeg vise deg hvordan du legger tekst til bildet. Så det du gjør nå da, det er å gå til canva.com. Så oppretter du en bruker, og når du har gjort det, så kommer du til den siden her. Da trykker du på opprett et design på venstre side, og da ser du logo, eller du kan skrive logo. Så det første du gjør her nå, er å legge inn logoen som du lastet ned, og da er du først nødt til å sette bildefilen inn på desktop. Og deretter så kan du dra bildet derifra og til Canva. Og her lar du deg endre størrelse. Så kan du dra bildet rundt der du ønsker å ha det. Det lille her er bare Smart Guide som hjelper deg med plasseringen på designet. Så på venstre side så ser du tekst, klikker du her, legg til en overskrift. Dra den under. Og det vi skal gjøre nå er å endre skrifttype. Så trykker vi på skriften, går opp her. Jeg velger den typen her, men du kan bare gå igjennom og se den du liker. Øke størrelsen. Der har du det. Ganske lett logo. Den eneste ulempen her nå er at når du skal laste ned det her, så vil du ikke ha gjennomsiktig bakgrunn. Da er du nødt til å betale for proversjonen av Canva. Men hvis du ønsker større frihet, så kan du laste ned Inkscape. Det er vektorprogram som lar deg lage en logo fra bunnen av. Men nå, bare for å gjøre det lett, så trykker du på last ned. Velger PNG. Og last ned. Og med det så er bildet klart til å laste opp på nettsiden din, og du har en logo.